Ja, hei Hadia Tajik. Det var veldig hyggelig at du hadde lyst til å komme og besøke oss og være gjest i Embo-stolen. Jeg har lyst til å snakke med deg om to ting. Det første er barnehusene, og det viktigste kanskje er arbeid og arbeidsledighet blant mennesker med nedsatt funksjonsevne. Aller først, du har jo bakgrunn, du har master i menneskerettigheter og har tidligere jobbet som journalist. Hvordan har dette preget ditt arbeid som stortingsrepresentant og leder av justiskomiteen? For det første, takk for at jeg får lov til å komme her. Du spør jo om hvordan bakgrunnen min som journalist har preget det politiske arbeidet. Det har vært nyttig kunnskap å ha med seg, fordi politikere jobber jo med å komme med forslag som kan gjøre Norge til et bedre sted. Men vi er jo også nødt til å forklare hva vi holder på med, fortelle flest mulig folk om det. Og gjerne forklare det på en så enkel og lett forståelig måte, at flest mulig også blir engasjert og får lyst til å bruke stemmeretten sin, og ikke minst å selv være med på å påvirke Norge. Så jeg prøver så godt jeg kan å forklare ting enkelt, men jeg roter det helt sikkert til. I Norge har vi for tiden 11 barnehus som skal være til hjelp der barn og mennesker med nedsatt funksjonsevne er part i straffesaker. Hvordan skal dette fungere i praksis, og hvordan fungerer det? Barnehusene skal, som du sier, de skal være et trygt sted for unger og for særlig sårbare personer. Det kan også bety personer med nedsatt funksjonsevne, som har blitt utsatt for vold eller seksuelle overgrep. Der man både kan få den oppfølgingen som man kan trenge juridisk hvis man er utsatt for noe, altså at politiet avhører deg, at avhøret ditt blir skrevet ned, at det blir fulgt opp i rettssystemet. Men også ikke minst en medisinsk oppfølging. Sånn at når man har blitt utsatt for noe såpass forferdelig, så kan man også ha både fysiske og psykiske skader, eller ting som man trenger å få hjelp til å jobbe med. Mm. Og det må man også få hjelp til i barnehusene. Mm. I 2015 så kom det en lovendring som påvirker tilbudet barnehusene gir. Hvilken følge har dette fått i praksis? Den viktigste endringen av lovendringene som kom i 2015, intensjonen bak det var at man skal få ned ventetidene på barnehusene, fordi man endret det som tidligere var dommeravhør, altså at dommeren satt og gjorde avhøret, til at påtalejurister som har en utvidet kompetanse heller kunne gjøre det. Kortversjonen av det er at man kan klare å ta unna flere saker. Men det vi har sett at har vært en utfordring er at fordi politidistriktene ikke har hatt nok penger, nok folk til å sette på disse sakene, til å skrive de ut, for man skal jo også skrive ut et avhør ord for ord, fordi det er et veldig viktig dokument. Så jeg er ikke helt sikker på om vi enda har fått de resultatene som vi ønsker oss, men jeg tror i hvert fall at vi er på rett vei. Mm. Blir oppfølgingen som barna får i etterkant av en slik straffesak bedre i og med den nye lovendringen? Helt definitivt. Ja. Og det er det å vente en uke, to, tre eller fire er ganske lang tid for et ungt menneske som har blitt utsatt for vold eller seksuelle overgrep. Og en del av disse ungene har jo blitt utsatt for det i en nær relasjon, altså at det er en person de risikerer å møte på i sitt dagligliv, og de er nødt til å få hjelp raskt. Og det er en prioritert oppgave for meg og for Arbeiderpartiet, men jeg opplever også heldigvis at det er et sterkt tverrpolitisk engasjement for dette. Ja, og så har vi arbeidsledighet blant mennesker med nedsatt funksjonsevne. Jeg leste at en måling fra i fjor høst viste at 70% med nedsatt funksjonsevne, her utviklingshemmede, er arbeidsledige. Hvordan skal disse menneskene komme inn i arbeidslivet? Vi har ikke lykkes godt nok med å få folk med nedsatt funksjonsevne inn i arbeid. Der ser man jo at tallene ikke har bedret seg nevneverdig de siste årene.
Men vi har noen forslag som vi tror at kan ha betydning. Det ene er at vi vil gi mer lønnstilskudd. Lønnstilskudd det er da penger som en arbeidsgiver får for at de skal ansette en person som han eller hun kanskje utgangspunktet er litt usikker på. Det kan være en person med nedsatt funksjonsevne. Man tenker, jeg vet ikke om jeg tør, jeg vet ikke om jeg våger, er dette veldig annerledes, hva vil de kreve av meg som sjef? Og når man får lønnstilskuddet, så blir man litt tryggere på at det er en stabilitet og en forutsigbarhet her, som gjør at man kan ta den risikoen da, som noen arbeidsgivere tenker at dette er. Og det kan gi muligheter for flere. Vi foreslår også at det skal være flere tiltaksplasser, og det er jo også noe som kan redusere terskelen inn i arbeidslivet. Så for 2017 for eksempel, så har vi foreslått totalt 2300 nye tiltaksplasser. Det tror jeg kan være bra. Hvis jeg kan nevne en ting til, så er det det at ordningen med varig tilrettelagt arbeid, som kan være aktuell for flere i denne gruppen, det er en ordning som vi mener er så viktig at den må ligge på statlig nivå. For det har vært et forslag om man skal legge den til kommunene. Og det er vi mot, fordi vi ser at hvis den havner hos kommunene, så risikerer man at det blir en del av de daglige budsjettdiskusjonene, og at det må konkurrere med skole og helse og andre viktige velferdsoppgaver. Hvordan kan du som stortingspolitiker og leder av justiskomiteen jobbe for å inkludere utviklingshemmede i det ordinære arbeidslivet? Jeg kan gjøre flere ting. Det ene er jo forslag i forbindelse med budsjettet. Der var vi inne på en del, ikke sant? Lønnstilskudd, tiltaksplasser. Men andre ting som vi kan gjøre er jo også å bidra til holdningsendring i møte med bedrifter. Fordi jeg og mange andre politikere er jo, vi møter mange folk, vi møter mange bedrifter, vi møter organisasjonene, NHO og andre. Og vi kan bidra til å være de som setter dette på dagsorden. Og det vil jeg gjerne være. Men er det først og fremst bedriftenes ansvar, eller er det NAVs ansvar å tilrettelegge på arbeidsplassene? Det er begge deler. Altså, NAV er nødt til å ha både forventningen om at dette skal de få til, altså en tydelig beskjed fra politikerne. De er nødt til å få pengene til å klare å lykkes med det. Men i tillegg så må vi få til en holdningsendring hos en del arbeidsgivere der ute. Og mange av de opplever at de er litt usikre, litt nervøse for hva det kan bety å ansette noen som de ikke er helt trygge på, men som kanskje har masse ressurser og masse kompetanse å dele. Og det holdningsarbeidet, det får man ikke gjort over natta, men det er likevel viktig å gjøre det. Ja, nå vet jeg at NAV setter en tidsbegrensning på høyere tilrettelagt utdanning på 3 år. Vil ikke dette være et hinder for å få inkludert alle mennesker i det ordinære arbeidslivet? Det synes jeg er et godt spørsmål. Og jeg ser gjerne nærmere på om det går an enten å utvide tiden, eller om det går an å lage unntaksordninger, sånn at man kanskje kan ha en hovedregel om 3 år, men det kan være situasjoner der man kan trenge mer tid, eller annen type tilrettelegging, og at man må ha rom for den type unntaksordninger også. Tror du fagutdanning kan være ideelt for mennesker med nedsatt funksjonsevne? Elektriker, maler, baker og sånne ting? Det tror jeg varierer. Altså, folk med nedsatt funksjonsevne er jo like forskjellige som alle andre, og kan ha like forskjellige interesser og forutsetninger. Så hva tror du? Ja, jeg håper det. Jeg tror både fagutdanning og akademisk utdanning kan være noe for mennesker med nedsatt funksjonsevne. Det tror jeg. Men slagordet til Arbeiderpartiet som sier alle skal med, du tror ikke begrensninger innenfor høyere utdanning er til hinder for at det slagordet skal gjelde for alle? Det er nok et slagord som vi fortsatt ikke har oppnådd. Norge er ikke et land der alle er med. Vi er heldigvis et land der det er altså stor grad av likestilling, større grad av inkludering enn det i mange andre land. Men det er fortsatt mange grupper som står utenfor. Du påpekte jo at en veldig stor andel av de som har nedsatt funksjonsevne står utenfor arbeid. Mange av de kan jobbe, mange av de vil jobbe. Og så lenge vi ikke klarer å tilby de jobb, så
har vi ikke oppnådd målet om at alle skal med. Har du hatt kollegaer med nedsatt funksjonsevne? Nei, jeg har faktisk ikke det. Er ikke det litt pussig? Jo, jeg synes nok kanskje det er mange mennesker med funksjonshemninger som kunne tenke seg å ta verv innenfor politikken. Ja. Og jobbe i politikken. Men det tror jeg du er helt rett i. Men jeg har ikke hatt det, ikke som jeg kommer på kolleger som har det. Tror du at en person med nedsatt funksjonsevne kunne få en hospitantstilling i Stortinget? Ja, hvorfor ikke? Altså, vi har ikke mye hospitantstillinger. Vi har nok, de ulike partiene har noen. Særlig i forbindelse med sommeren så har man inne noen traineer, som man kaller det da, som tar under litt av arbeidet når mange andre er på ferie. Men det er ikke utenkelig. Jeg er jo et menneske med nedsatt funksjonsevne, både bevegelseshemmet og synshemmet. Hva er de viktigste grunnene til at jeg bør stemme på Arbeiderpartiet? Det er fordi vi jobber for at alle skal med. Og i små skritt så kommer vi nærmere et sånt samfunn. Det handler om inkludering i arbeidslivet, men det handler også om å gjøre samfunnet tilgjengelig. Det handler om universell utforming i bygninger, i kollektivtransport, på veiene våre. Det handler om at folk skal kunne bruke ressursene sine, uansett hvem det er de er. Det handler om å innse at i et land som Norge så er vi totalt avhengige av hverandre, og hverandres kreativitet og hverandres vilje til å jobbe og få ting til. Vi er et lite land, og vi trenger hver eneste innbygger. Og det er vår høyeste ambisjon i Arbeiderpartiet å få til, at hver eneste innbygger får brukt seg selv. Regjeringen, de har jo foreslått å sette ned skatter for næringslivet for å få flere i arbeid. Tror du det har hjulpet til at flere mennesker med nedsatt funksjonsevne har fått arbeid? Nei, svaret på det er nei. Og grunnen til at jeg ikke tror noe på det er fordi vi har spurt regjeringen flere ganger hvilke nye arbeidsplasser er det disse skattekuttene har skapt, og det har de ikke kunnet svare på. Og de har fått muligheten til det opp til flere ganger, og når de ikke kan svare på det, så er det jo fordi svaret på det er veldig enkelt, og det er at skattekutt er ikke et effektivt virkemiddel for å få folk i jobb. Statistisk sentralbyrå har jo også regnet på disse tingene, og vurdert hva er det som er effektivt og ikke. Og de sier at det er 15 ganger mer effektivt hvis det offentlige bruker penger på å skape nye arbeidsplasser, altså for eksempel at vi gir penger som gjør at man rehabiliterer bygg, pusser opp skoler, bygger veier, at det er 15 ganger mer effektivt enn å gi folk skattekutt. Så da synes jo Arbeiderpartiet heller at det er en bedre idé. Det er godt å høre at du har gode visjoner for mennesker med nedsatt funksjonsevne, at de skal komme i arbeid. I fremtiden, tror du politikere vil jobbe like mye for mennesker med nedsatt funksjonsevne som alle andre for å få disse i jobb? Det vil jo samtidig redusere helseutgifter. Den tiden vi går inn i krever at politikerne sørger for at alle kan være i jobb. Fordi det som kommer til å skje i fremtiden er jo at det blir flere eldre som lever lengre. Det er en fantastisk ting. Men det betyr også at det blir færre personer som er i jobb, og som skaper de verdiene som sørger for at vi har gode velferdstilbud, sykehjemmer, pensjon, altså alt det som er viktig. Skal man klare å sørge for at det er nok penger til at folk blir tatt vare på en skikkelig måte, så er vi nødt til å sørge for at alle som kan jobbe, faktisk jobber. Og det i seg selv tror jeg vil være en veldig sterk drivkraft for at stadig flere politikere og arbeidsgivere bidrar til at dette blir mulig. I tiden din som stortingsrepresentant og leder av justiskomiteen, har du vært rundt i Norges land og besøkt mange vekstbedrifter? Ja, det har jeg. Over hele landet, faktisk, vil jeg si. Og det er utrolig imponerende arbeid som blir lagt ned på alle de stedene jeg har besøkt. Det er en utrolig arbeidsglede.
Noen av kollegene mine de var på en vekstbedrift i Asker bare for kort tid siden. Og de fortalte at der var sykefraværet det lågeste i hele kommunen. Og det det jo er et uttrykk for er at man trives, det er et godt arbeidsmiljø, og ikke minst en veldig sterk vilje til at dette skal vi få til. Og det tror jeg også veldig mange andre ordinære bedrifter også kan la seg inspirere av. Ja, da kan det bli et forbilde for andre bedrifter også. Men Hadia, da skal vi følge med på hva som vil skje i fremtiden, og ditt og partiet ditt sitt arbeid for mennesker med nedsatt funksjonsevne. Og lykke til høsten under valget. Takk. Takk for at jeg fikk komme. Bare hyggelig.